Oskar Østlin, sykestart. For at jeg gjør jo dere. Så! Ja. Han spurte om det var en dans jeg hadde funnet på. Vet ikke hva den gang. Han spurte. Jølle? Det sugrønne til Henrik her, er det sånn dans han har funnet på? Oi, er det bokballparodien din? Det er Oscar-parodien min, det er det. Ja, ja, ok. Den er jo fin, den. Skal det være greit, eller? 10 av 10, den.